Ellis. Skyter han rett I skinka på Sebastian Johansen. Kommer frisk på farlig lege her nå. Granholm alene. Granholm! Lekent av Granholm! Legger på 1-0 på Friske Asker. Ja, en Granholm-spesialitet det der. Friske kommer på kontering der. Fra keeperen høyre, venstre og ut I pølsebua. Og setter inn 1-0. Ellis skyter og legger den I mål for Lillehammer. Det vel en styring. Ja, godt plaupresspill av Lillehammer. Utnytter den lille dommertappen der da. Styrer den inn etter et perfekt plassert skudd fra Brendan Ellis. Granholm hardt I isen der. Bastiansen presser seg inn. Bengtsberg der. Frøken ligger fri I målgården og kjemper dem. Bengtsberg helt ute. Frisk mener av skåring. Ei, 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 for en dramatikk! Og nå bryter det løs slagsmål foran Lillehammer-målet! Ja. Svarer umiddelbart der da Frisk hvis det her blir mål. Over 25% hittil I år. Det utrolig sterkt. Bennik! Det den inn, og sitter returen fra Kangelossi! Ja, snakker om sola som skinner den. Ja, får det til å se enkelt ut der. Skårer nesten middelbart etter droppen Lillehammer, og da står det 2-2. Ja, barnemat for Austin Kangelossi da. Granholm nå legger den I goal for Frisk. Prikker inn en skåring da, Granholm. Og øker til 3-2. Ja, Frisk opp I ledelsen da, 3-2. Er leder for andre gang I dagens kamp. Saksrud Danielsen plukker opp tvers over til Bennik, som får en enkel jobb med å sende den inn til 3-3. For et forarbeid der da, Saksrud Danielsen. Den ferdig skåret for Joey Bennik, I hvert fall en spiller av hans kaliber som putter sånne. Granholm nå I duell med Fosse. Fosse presser seg forbi Granholm! Klarer ikke å score, men blir dømt for straffe da. Blir straffe på Victor Granholm. Hvis han får ta den selv, så kan han få et aldri så lite hat-trick her I dag. Ja, har jo vært ekstremt god på straffer I det siste da. Victor Granholm helt som ingen annen på Frisk for tiden. Og får nå en kjempemulighet til å sende Frisk I ledelsen med 11 minutter igjen. Granholm skyter I mål for Frisk! Og da kan kapsene bare regne på isen, for denne gutten har skåret hat-trick I dag. Austin Kangelossi må vinne den droppen her. Ha med seg Parker Bowles og Joey Bennik. Hickman og Nick Denin skal bare bryte. Taper den droppen, og da vinner Frisk her I Askerhallen. Vi gratulerer hjemmelaget med 3 poeng, og Victor Granholm da, med hat-trick reiser seg opp som dagens bestemann I dag.